Se på hverandre og... Jeg heter Kai Remlå, og jeg har vært skuespiller på Nationaltheatret i uhorvelig mange år. Og nå skal jeg være med Sebastian Hartmann i en produksjon. Jeg har ikke gjort med ham før. Det er jeg spent på. Han er en gæren fyr. Så sånn sett så borger det bra. Ibsen-maskinen skal vi gjøre, og jeg vet heller ikke hva jeg skal gjøre når det gjelder roller og sånn. Jeg heter Henrik Raffelsen. Jeg skal være med i en forestilling som heter Ibsen-maskinen. Og vi har vært så heldige fått Steve Binetti, The Lord of Guitar, fra Berlin for å skrive musikk. Jeg heter Kjersti Sandahl, og jeg spiller Osvald i Ibsen-maskinen. Jeg heter Marianne Saas-Nottesen, jeg med Ibsen-maskinen, og spiller mange roller. Jeg vet ikke helt hva jeg skal spille. Jeg er Annike von der Lippe. Min rolle er en slags joker. Hva det blir, det får vi se. I dag så skal vi improvisere med egne rekvisitter. Dette er mine rekvisitter i dag. Jeg prøver meg på denne. Ibsen er det hele tiden, men på en annen måte enn kanskje den tradisjonelle. Denne. Ibsen er jo overalt. Også her. Her en champagne. Eliksir. Speil som kan knuses. Det blir en sammensmelting av flere Ibsen-stykker, har jeg forstått. Så får vi se. Det blir spennende forhåpentligvis.